Folkens, vi er i en jammerdal. Vi har ikke hatt et snev av nyskapning på 3 år. 3 kull med studenter som ikke engang husker da vi byttet om jente- og guttetoalettet på Stripa. Men vi kan ikke leve på gamle meritter. Vi må ha nyskapning. Er det noen som har et ordentlig forslag? Vi kan jo ta betalt for parkering. Gjør vi ikke det allerede? Følger ikke du med i det hele tatt, eller? Hvor mange i stabben din er det du har hatt på den parkeringssaken? Nei, nå har vi 326 personer i den stabben. Hvor mange år? 5 år. 5 år? 5 år parkeringsnyskapning? Levert fra rektors nytenkningsstab. Er det ingen som har noen nyskapende forslag? Hva med å slå sammen med en skole til? Sånn som Dragvoll i 96? Ja. Ja, eller kanskje flere skoler. Er det noen skoler du har tenkt på? Det er jo høyskolen i Sør-Trøndelag. Selvsagt, selvsagt. Er det noen andre som har noen forslag om skoler? Hva med høyskolen i Lillehammer? Lillehammer, ja. Men hvis vi først skal gå så langt, så kan vi jo like godt gå enda lenger. Hva med Gjøvik? Gjøvik? Bra, Pedersen! Jeg liker hvordan du tenker. Mjøsas skyggeside. Hva med Ålesund da? Ta de med. Styret ved NTNU vedtok i dag med knapt flertall å slå seg sammen med høyskolene i Ålesund, Gjøvik og Sør-Trøndelag. De 5 i mindretall var alle representanter for de ansatte ved NTNU som frykter mindre forskningspenger til Universitetet i Trondheim, men rektoren er ikke bekymret for det. Sammenslåingen er en suksess. Det kommer til å være kaos i årevis, og hvem trenger de da? Nyskapningsstaben!